God morgen. Det er klokka, det er tidlig, og jeg er nå på jobb. Men jeg tenkte jeg ville si hei først. Jeg har begynt å hoste litt, så jeg sover ganske dårlig i natt. Men jeg har brukt en sånn roller-ting under øya, bare for å liksom prøve å se litt våken ut. Vi får se om det funker. Jeg synes jeg ser veldig trøtt ut. Men nå er det litt jobb. Og så skal jeg ta og vente en time etter at jeg er ferdig på jobb, skal jeg vente en time før jeg kjører hjem, fordi at jeg skal hente ham med Pia hjem. Og da gidder jeg ikke å kjøre frem og tilbake, for det tar bare lang tid. Jeg kommer liksom hjem, og så kanskje jeg kan være hjemme en kvarter før jeg må kjøre ut igjen, liksom. Det er ikke noe vits i. Så skal jeg ordne et par ting. Så da er det på tide å starte jobbdagen, og så ses vi etter jobb. Det er lørdagen, jeg er ferdig på jobb, og det var litt sånn som disse her sa, at nei, det holder ikke varme igjen. Så jeg og Guru måtte kjøpe oss en pose med Smash i dag. Så vi får dele opp den før, så Guru kan ta med seg noe til det. Men full av veggestikk på beina. Det er jo så godt. Smash er så godt. Altså, jeg husker det når vi var små, sombreros, som jeg vet ikke om det finnes lenger. Jeg tror, jo, jeg mener det. Jeg mener det, jeg har sett det. Ja, sombreros var liksom favorittgodteri, og så skulle man ha dem på fingeren, og så skulle man liksom spise dem. Men når det kommer sjokolade ut av på, så hallo! Da ble det jo heaven. Ikke klø. Nei. Da er det tid for meg å dra, men jeg har nettopp pakket ned noen klær. Som dere ser, så langt har jeg kommet med å pakke ut fra Bergen. Altså, alt det her har ikke vært med til Bergen. Men det er litt kaos, men det får jeg rydde opp i morgen. Fordi jeg begynner nå å få litt dårlig tid, så jeg må forte meg litt. Men det gjør ikke noe. Fordi jeg lærte å sovne på sofaen. Det er ikke det jeg skulle gjøre. Jeg skulle sette meg ned 2 sekunder og slappe av etter jobb, og så sovna jeg selvfølgelig. Men jeg er så å si klar, så nå skal jeg bare pakke sammen det siste. Husk på matvarene, og så må jeg forte meg å stoppe inn i butikken. Og så skal jeg ha date night? Yay! Nå har vi spist god middag. Nå har vi spist god middag. Det var utrolig godt. Det var så dumt at jeg ble så mett så fort. Nei, det men, er, også er det billig. Det er altså middag av kjøkkenet. 149 kroner betalte jeg for det jeg spiste, og det har jeg filmet, så det har dere sett. Og det er mye mat for 149 kroner, veldig, altså. Veldig, veldig, veldig. Så ja, det nei, var altså, veldig bra. Det er jo nesten 2 retter, for du får den der i leigryta, og så får du ris og salat og sånne ting ved siden. Og jeg spiste da scampi. Og jeg spiste kylling. Og det var, altså, det var sterkt, men det var ikke sterkt sånn at de liksom er dør. Men det var liksom kick i det nok til at det var faktisk veldig, veldig godt. Veldig, veldig ordentlig. På en lørdags ettermiddag. Kveld? Kveld. Nesten kveld. Nesten kveld. Og skal vi hjem og, skal jeg hjem og sette meg i sofakroken nå? Jeg tror jeg skal hjem og legge meg i og slappe av det. Slappe av. Ja, det skal du gjøre. Litt grann, for det er jo livesending i morgen, så da får jeg prøve å være litt da får jeg følge med, da må jeg følge med. Da må jeg følge med. Så, nei, så jeg skal hjem og kose meg med ostepoppen. Jeg fikk han det. Gjør det, gjør det. Etter hvert, ikke med en gang, for jeg er så mett. Men da må du ha, da får du ha, og takk for en, og ha en fin lørdagskveld videre. Søndagskveld blir vel aldri. Da, vent, jeg må sjekke at jeg har nøkkelen. Ja, det var i hvert fall noe rundt. Ja, jeg hadde nøkkelen. Yes! Ja, ha det! Jeg sovna på sofaen. Jeg våkna nå, klokka er 1:30. Så jeg har faktisk sovet i over en time. Men det var jo ikke helt meningen. Men så nå skal jeg gå og legge meg, for jeg er så utrolig trøtt. Jeg ligger og duppa på en måte tidligere i kveld også, så var det liksom sånn, på tide å gå og legge seg. Jeg gleder meg veldig til direkte sendingen i morgen. Vi skal på en måte prate om noe som ikke vi har pratet om tidligere, og fortelle dere noe veldig, veldig spennende. Vi kommer selvfølgelig også til å fortelle det i vloggen, bare fordi at for dere som ikke
får muligheten til å se på direkte sendingen, så er ikke det sånn at dere ikke får vite det, så vi nevner det i vloggen også. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en fortsatt fin helg, og så snakkes vi. Natta!